Du trenger ikke ha taleevne til Obama for å lykkes i Audmax. Det som jeg tror kanskje er vanskelig for forelesere å forstå, for de er jo eksperter i dette faget, de forstår jo alle sammenhengene, og da er det veldig mye mer spennende. Men ting er mye tørrere og mye kjedeligere når du ikke forstår det ennå, når du ikke forstår sammenhengene. Jeg har sittet i forelesninger i fag jeg synes er veldig spennende, som jeg ønsker å lære, og som jeg synes har vært veldig spennende, særlig etterpå, eller inn mot eksamensperioden, når jeg, alle boksene plutselig passer sammen. Jeg er en av de som sitter i nesten alle forelesninger i tilnærmet alle fag. For jeg får noe ut av det. handler en del om å forstå faget, altså hva ordene er, hva begrepene er. Men ikke minst handler når foreleser forteller og går gjennom stoffet, så forstår du, eller så får du i hvert fall et innblikk i hvordan de strukturerer den informasjonen inn i hodet sitt, og hvordan deres forståelse og struktur for de ulike begrepene er, som gir deg en evne til å, for eksempel på eksamen, så er det ofte veldig positivt hvis du klarer å etterligne logikken som en foreleser har brukt i forelesning, hvis du klarer å forstå måten de tenker på, for det er en veldig god måte å tenke på. De er jo nettopp eksperter i dette faget. Så for min del så synes jeg det å sitte i forelesning og høre på er verdifullt i seg selv, selv om jeg bare hadde sittet der og ikke hadde jobbet med oppgaver etterpå. Jeg har jo vært veldig fornøyd med undervisningen, og absolutt så er jeg veldig glad for at jeg valgte NHH. Og når jeg hører med mange av mine medelever fra videregående, forskjellen i undervisningskvalitet og hvordan løpet er lagt opp, så er det er en evighet imellom. Så nivået er absolutt høyt og bra, og man har dyktige forelesere, de gjør en innsats, de er pedagogiske, veldig mye der, men samtidig så er det selvfølgelig noe som kan bli bedre. Noe av det er så direkte som forelesere, at det virker som det er en person som ikke nødvendigvis trives så godt i undervisningssituasjonen. Da tenker jeg da er det helt sikkert en veldig dyktig forsker, og da burde den personen kanskje heller forske mer. Det er jo litt trist da. Jeg er helt enig i at det er for mye Audmax. I løpet av mine 3 år på Handelshøyskolen så har jeg hatt kanskje 80% av forelesningene jeg har vært i Audmax. Den ene effekten er jo det at du ikke du sitter jo bare og hører på, og så går du ut etterpå, og så er du avhengig av å ha en kollokvie eller noen hvis du vil diskutere eller snakke om faget, og hvis du ikke har det og vil regne oppgaver, så må du sitte alene på sal. Den andre effekten er altså det at det er utrolig stor terskel på å komme inn på foreleseren. Jeg husker første introduksjonsforelesningen jeg begynte på NHH var Victor Norman om Ragnar Frisch, at nå skal dere være studenter, dere skal studere. Det handler ikke bare om å lære for å dokumentere evnen til å lære. Og med sånne Audmax-forelesninger der du egentlig aldri får snakket med en foreleser, med mindre du er den ene som skiller deg veldig ut og står der i pausen foran 200 elever og snakker med en foreleser, så får du ikke den. Selv om du har et brennende engasjement for den delen av faget, så får du ikke bli kjent med forelesere eller dratt deg nærmere eller funnet ekstra materiale hvis du virkelig du dyrker ikke en lidenskap som kanskje kan ligge der latent, men den kommer ikke opp i lyset når du ikke har sånn flipped classrooms eller en sånn type måte å gjøre det på. Så den effekten er uheldig, og det er noe man kanskje kan få mer ut av med en sånn type læringsform. Og så er det jo, man kan se på, hvis det er veldig gode Audmax-forelesninger tatt opp, så er det da et spørsmål om trenger man å holde de på nytt, eller kan det være sånn at Audmax-forelesninger ligger på nett, og så kan man ha flipped classrooms, eller ja. Det er en vanskelig debatt. Jeg vet ikke om jeg har noen klare meninger om hva som er best der. Det ene er jo motivasjonsbiten ved at det er forelesning. Så kommer man seg på skolen, fordi det er forelesning til den tiden. Det fungerer som en absolutt knagg for å dra studentene på skolen, fordi det er forelesning da og da. Og når man kommer de fleste kommer jo rett fra videregående, eller har tatt et pauseår, men fortsatt videregående er det siste de kjenner, og den undervisningsformen de er vant til. Og da er det jo 8 timer eller 7 timer på skolen, organisert undervisning hver dag.
eller hver hverdag da, heldigvis ikke lørdager og søndager. Så jeg synes selv det var en ganske stor overgang å gå fra å ha 30-35 oppsatte skoletimer i løpet av en uke til å ha 10-12. Og hvis den går ned til 6-7, så tror jeg det blir vanskelig for spesielt da førsteukelister som kommer hit og er vant til videregående, og så skjer det utrolig mye gøy på den skolen her. Det kan være en ganske overveldende opplevelse som en ivrig sosial førsteukelist, at det da ender opp med at det kun er de 6-7 timene på skolen. Da. Det er jo litt lite. Fra et studentperspektiv, ting jeg ønsker kunne vært annerledes. Kanskje en sånn felles kamp blant foreleserne for å etablere en bedre dialogkultur i Audmax. På en måte at det fra starten av de jobber felles, spesielt da med første kull, for å etablere en kultur der det hvis du forstår spørsmålet som foreleser stiller og kan svare, så rekker man det om på den. For jeg synes jeg får så vondt av den, så innmari vondt av forelesere som har forberedt seg, levert god innsats og er dyktige, og så prøver de å engasjere de som sitter i publikum og stille spørsmål, også for å verifisere at det nivået de har lagt i undervisningen på treffer studentene, at det ikke er alt for lett eller alt for vanskelig. Og så får du ikke noe svar da. Og det tror jeg er mulig å gjøre noe med hvis man starter fra dag 1 og på en måte etablerer, det er greit å rekke opp hånda. Det er forventet at hvis du kan spørsmålet foreleseren stiller, så rekk opp hånda. Så blir du egentlig, sannsynligheten for å bli spurt er jo da minimal, og noen ganger så kan man da bare stille et spørsmål for å se om studentene henger med, og så ikke engang tvinge noen til å svare på det. Men på en måte etablere en sånn kultur, det kunne gjort mye. Og så jeg vil jo gjerne trekke frem da Eirik Knudsen med måten han har løst ting på i dette kurset. Gjesteforelesninger blant studentene generelt er sånn, hvis det er gjesteforelesning så trenger man ikke møte opp i forelesningen nødvendigvis, for det er ikke eksamensrelevant og det pleier ofte å være litt kjedelig med noen viktige unntak. Men det måten han har gjort det på, at han har tatt aktivt styring over gjesteforelesning, som vil da si at når de kommer, så snakker han litt om fag, og så kan de presentere hva de holder på med. Det har vært alt fra designbyrå til cutters. Og så stiller han de spørsmål knyttet til pensumet, og så kan studentene stille spørsmål knyttet til pensumet. Og det gjør at da er det en naturlig link mellom gjesteforelesningen og det pensum vi faktisk lærer. Sånn at du både trekker inn virkeligheten og får noen knagger å henge det på, får se det i praksis, og du faktisk lærer ting som er relevant for kurset. Da. Jeg er en kollokvieperson 100%. Jeg leser og lærer kun omtrent i samspill med andre. Jeg klarer ikke den lesesal alene-sittingen, så jeg er i forelesning og så jobber jeg i kollokvie. Da. Og heldigvis nå så har jeg funnet meg en kjempegod gjeng da, som er likedan, og så har vi kjempegod læringseffekt sammen. Men det er jo ikke gitt at man finner den gjengen. Og hvis du ikke finner den gjengen, men er av den typen, så er det utrolig tøft, utrolig vanskelig. Og nettopp sånne type grupper både gir deg den muligheten, men også gir deg da muligheten til å få det kontaktnettet og bli kjent med studenter som er likedan. Så det er både i seg selv, men også i form av at du bygger da et nettverk, du bygger vennskap, du bygger kontakter som du kan dra nytte av når du skal lese til andre fag også. NHH er velsignet med fantastiske studier. Det er veldig mange dyktige studentassistenter. Noen av de forklarer, på en måte, du får oppgavene av de som skal løses, og så går gjennom det i timen. Andre går også inn på, ok, sånn her henger kurset sammen, dette er de ulike delene, dette kommer på eksamen, dette er de vanskeligste tingene som du bruker mest tid på, dette er de sentrale sammenhengene, fikser dere det, så er det good. Den biten burde komme til alle studenter, og burde danne utgangspunkt for et slags anbefalt løp eller ting du burde være innom i løpet av en eksamensperiode. Så organisere det eller å få den kunnskapen overført på en mer organisert og strukturert måte, tror jeg hadde gått veldig positivt både for effekten og motivasjonen på å lese, og også eksamensresultatet, for studentene hadde lest på bedre ting, smartere ting. Eksamensperioden er uheldig i den grad at jeg synes den er for lang, og det er for lite oppfølging, og det er for lite tilrettelegging. Det er veldig stor variasjon i hvor
egentlig i hvilken grad en foreleser har i det hele tatt lagt opp et løp med hvordan du vil anbefale at du gjør en eksamensperiode. Jeg vet det er store individuelle forskjeller, men på noen fag så er det på en måte nesten ikke oppgaver, nesten ikke tidligere eksamensoppgaver. Det kan være ganske stort avvik noen ganger mellom hva som ble gjennomgått i undervisning og hva som kommer på eksamen, eller i hvilken vanskelighetsgrad disse tingene er. Og så er det ingen måte, eller du får ingen hjelp da, i hvordan du skal møte det gapet. Så det må du egentlig finne ut av selv. Og hvis du da ikke er trygg på din studieteknikk, eller kanskje ikke har funnet en studieteknikk, så kan du bli sittende og krige og føle på en måte, å gå deg fast da, på lesesalen, at du hopper på en eksamensoppgave eller begynner å se på eksamener, skjønner ingenting, og så ser du på forelesningsledelsen og så ja, men det er jo så mye vanskeligere. Hvordan skal jeg komme meg herfra til hit? Og det er jo uheldig, og sånn tenker jeg at noen kan falle fra. Så jeg har ofte tenkt, de notatene som jeg da, og for eksempel i den kollokviegruppen, så setter vi oss ned og så lager vi en side eller to sider. Dette er faget, så viktig er disse delene, sånn henger det sammen med dette. Ok, da basert på dette, hvor mye tid må vi bruke på de ulike temaene, hvordan skal vi lese, hvordan skal vi diskutere dette. Den prosessen der tenker jeg man kunne fått hjelp med. Det hadde gjort at studenter ikke hadde sittet på lesesal time ut og time inn og lest på feil ting, eller lest på ting som ikke var viktig, eller hengt seg opp i kanskje en deloppgave som faktisk var umulig. Hvis du ikke klarer en oppgave, så er det veldig vanskelig når du er alene og tenker sånn, er dette noe jeg må kunne som jeg ikke klarer fordi jeg er dum, eller er det bare noe som var utrolig vanskelig som jeg kan hoppe over og så komme tilbake til senere? Og hvis det er 3 stykker som ikke skjønner bæreoppgaven, så kan du gjøre det siste, men det er veldig vanskelig å vurdere det når du sitter alene. Sånne type ting. Jeg tror man kan gjøre en innsats da. Og så er det dette med teknologi, samfunnet i endring. Hvordan skal man ta den ballen? Jeg mener at en veldig viktig retning NHH burde gå i er å ikke bare legge på nye kule valgkurs med koder som Python og R og sånne type ting, men faktisk også se på de obligatoriske kursene. Kan vi ta inn digitalisering, teknologisk utvikling? Der kan vi være oppdaterte på tingene der. Der er det noe å gå på. Man må se på selve kjernen i NHH-utdanningen. Jeg tror man bør se på hvilke endringer er det man må gjøre der på grunn av de endringene som skjer ute i næringslivet. Det er en tøff og vanskelig jobb, men den tror jeg må gjøres, og det blir verre og vondere jo lengre man utsetter det. Det er kursavhengig. Jeg vil si i fag som for eksempel som er innom samfunnsøkonomi, som makroøkonomi, internasjonal handel og velferdsteori, sånne type kurs, er det avanserte modeller og på en måte mye dynamikk og detaljer som du må gjerne, og det er såpass komplisert at det er veldig, veldig nyttig å kunne gå tilbake og så høre hvordan foreleser bygger opp forklaringen på hvordan en modell skal være, eller de ulike effektene. Så der vil jeg definitivt si at video har masse å si. Også i noen metodekurs, så har jeg, selv om jeg har vært i hver eneste forelesning, så har jeg nesten ikke regnet en eneste eksamensoppgave før eksamen, men sett hver eneste forelesning fra A til Å på nytt da. Og så har det gitt veldig god effekt, mye bedre effekt enn å kun skulle jobbet med faget.